Her er Nico igjen, ja. Nå står jeg foran min grønne tapet i en buet vegg i den fine leiligheten jeg har. Eller, du ser ikke tapeten? Nei. For han kan, som vi snakket om sist, ikke nok med at han malte stua mi rosa. Men han tok like gjerne og malte over tapetene mine også, han. Og så tok han og bytta gulv i trappa. Og så fiksa han litt på heksoten i kantene på loftet. Så den siste der var jo fin, da. Men hva var det som nå skjedde? Han hadde fått koden, låst seg inn, la vært å betale depositum og ikke betalt husleie, og bodde her veldig fint. Han visste jo at vi ikke kom til å kaste han ut, for vi var i Spania, og han hadde det så bra. Vi fikk jo noen telefoner at det skulle monteres markiser, og det skulle monteres alarmanlegg på huset vårt. For det drev han og bestilte, mens han var her, og vi var i Spania. Og som jeg fortalte sist, så var jeg helt sikker på at husleiepengene kommer til å komme på konto, at dette ordner seg, mens kona sa nei. Og vi ble jo lurt trill rundt. Så ligger det i kortene da, at det er ikke bare å kaste ut leietageren. Heldigvis, det må jeg få lov til å si, fordi leietageren skal ha et godt og et sterkt vern, av hensyn til at de kanskje er den svake part, at de ikke skal bli herja med, og at kjipe utleiere ikke vilkårlig skal kaste det ut. Og det støtter jeg, 100%. Men det som er, hvis du er i en sånn situasjon som jeg havna i, så vet du at så lenge det ikke er depositum, så kommer dette her til å ta mange uker, kanskje måneder, og du går på et rent tap. Og da står jeg der med buksa på knærne, bokstavelig talt. Hva gjør jeg nå? Og da var det at jeg sa ifra at nå holder det, nå tror jeg ikke på deg lenger, og du ljuger til meg, og du holder meg for narr, inkludert min kone, så nå skal du flytte. Så det jeg gjorde var at jeg skrev masse med han. Jeg avsluttet å være i telefonen og snakke. Begynte å skrive for å få det dokumentert. Og da skjedde det at han, kanskje ved glipp eller hva vet jeg, aksepterte at hvis han ikke betalte innen en viss dato, så aksepterte han å flytte. Og da hadde vi en ny avtale på dette her. Og godt var det. Samtidig så sa jeg at jeg tar flyet fra Spania og kommer opp, og så tar jeg en inspeksjon og ser at du har fått flyttet ut alle tingene dine, og at dette egentlig, det var ikke et leieforhold engang, det var jo mer en ulovlig inntreden i min bopel, at det var avsluttet. Så kom jeg hjem, er det jo sånn at han har byttet koder på døra, ikke sant? Han har tatt ut hele innmaten på de automatiske låsene og byttet koder. Men som en del av den dialogen vi har hatt, så gir han meg de nye kodene, og jeg skjønner ikke helt hvorfor, men det gjør han da. Og da får jeg i hvert fall kommet inn i denne boligen, men han har reist. Han er ikke her, men alt er jo ryddet og pent, og selvfølgelig nymalt da, som vi har snakket om. Og på bordet, på kjøkkenbordet, så ligger da posten hans sirlig stablet opp pent. Og der er det jo fra politiet, og det er store og mange vinduskonvolutter fra ulike. Jeg åpnet det ikke, men jeg har jo min mistanke. Kona mi driver med økonomisk rådgivning, så jeg vet jo hva disse konvoluttene inneholdt. Og da gjaldt jo for meg da, å rett og slett hjelpe han ut, og sende han meldinger, pluss at jeg også kontaktet noen som han var trygg på, som på en måte visste hvem han var og hvordan han var, men på en måte var en støtte for han og sa ifra hvordan dette var. Og da gjelder det å få liksom ting på stell, og jeg ryddet alt ut, jeg leide en mobilbod, og fikk alle tingene hans pakket på en trygg og fin måte, og fikk det dokumentert og sendt det vekk. Puh. Samtidig så snakket jeg med advokaten min, fordi at jeg ville nok vunnet fram i en rettssak hvis det liksom hadde blitt en ekte sak. Men vurderingen er jo at den uretten han hadde gjort mot meg, den var større enn en eventuell urett som jeg gjorde med han, ved at denne avslutningen ble så brå, at han ikke var der og bidro og på en måte
være aktiv selv. Han var mye mer passiv og lot meg gjøre jobben. Men jeg trengte jo disse pengene og måtte ha det på stell. Og så hadde jeg jo reist fra Spania en langhelg for å få dette i orden. Og da brukte jeg jo da nærmest 2 dager for å få ryddet ut alle tingene hans. Men samtidig så er det sånn når du driver med utleie og på en måte har sluttet å jobbe for oss 20 år før alle andre, så må du få liksom disse her endene til å møtes, så du må få leie ut. Og samtidig, mens jeg ryddet ut han, så startet jeg en ny prosess for å finne nye leietagere. Men da måtte jeg rydde ned hans ting, og han hadde så dårlig smak. Så det var jo da blondegardiner, kniplinger, engler på veggen, pyntedukker, tørka blomster, drit og møkk. Jeg hadde jo egentlig lyst til å bare kaste det rett i konteineren, men det gjorde det ikke. Så jeg fylte opp den lagboksen med alt mulig dritt fra han, pluss de harde klærne hans, gullsko, hvite partybukser og alt det der. Vi skal ikke gå inn på detaljene. Og så, når jeg fikk liksom rydde han ut, så hadde jeg visninger, og så fikk jeg landet en fin avtale med noen veldig hyggelige jenter som hadde sin første jobb, og hadde mulighet for å betale det kostet å bo i den fine leiligheten. Og da begynte jeg å se enden på det. Og kanskje de 5-6 dagene vi har på med dette her, det er de dagene hvor jeg lærte mest, og hvor jeg jobbet mest, hvor jeg sov minst, men også hvor jeg skjønte at utleie, eiendom, det kan jeg, og nå står jeg i en ekstrem situasjon. Og den vant jeg over. Og så er det altså sånn at den lærdommen, den skal jeg ta med meg videre til alle de som følger meg, og spesielt de som er medlemmene mine. De lærer hvordan vi juridisk, praktisk, og får dette inn i fingrene våre, sånn at dette ikke skjer igjen. Så det var historien om da jeg ble svindlet. Jeg har tenkt på det i 3 år, ikke tørt å fortelle det, men nå fikk du. Håper du lærte noe, og at du ikke havner der.